Ja, godt folk, kjære venner. Vi veldig glad for at dere så sporty, at dere har kommet hit. Fordi at været var litt krevende I dag, så har vi flyttet Harald I bakgården til å bli Harald I kinoen. Men tema og tematikken og gjestene akkurat det samme. Det skal Harald komme tilbake til. Det en forbindelse mellom Munch og Arendal, som også skal røpes I denne samtalen som kommer, hvis dere ikke vet det. Så da har dere noe virkelig morsomt å se frem til. Vi veldig glad for dette, at dere her. Vi veldig glad for at Arendalsuka, altså så mange har sluttet på Arendalsuka. Dette den siste samtalen eller debatten vi har. Så avsluttes vi med den store konserten, som dere vet, og mange av dere skal sikkert dit. Og det avsluttes her I god tid, sånn at dere får til å gå bort dit og få med dere hele konserten og alt som der. Så bare slapp av, ta det helt bero, så rundes det av cirka 10 på. Og så får dere med alle høydepunktene her, og alle høydepunktene I kinoen, men da... Kjære venner, da Arendalsuka over, når konserten over. Så med det det en stor glede nok en gang, og ønsker velkommen til Harald. Vær så god, podiet ditt. Velkommen til kinoen. Jeg veldig imponert over at dere tar dere ut. Jeg sa til Anne, kona mi, I dag tidlig at I dag kommer det I hvert fall ikke mer enn 15 ihuga sjele, sa jeg. Og det må vi være fornøyd med, for hadde det vært sånn som hjemme hos oss, så hadde vi snakket I går om at dette kunne vært greit å få med seg. Og så hadde vi sett ut på været I dag tidlig, og så hadde vi sagt til oss selv at jo, det hadde nå vært greit å få med seg, men det ikke sånn at en må ha det med seg, så vi blir rett og slett hjemme. Men sånn tenker en altså ikke I Arendal, og det det mange av oss som glad for, I alle fall Sten Olav Henriksen og meg. Du direktør på Munch-museet. Det har du vært siden 2010. Edvard Munch nasjonal, han internasjonal, han vår, og han tilhører samstundes væra. Men hvorfor skal vi snakke om han under Arendalsveka? Du, først har jeg lyst til å si at det har vært veldig spennende å være her denne uken. Jeg har ikke vært I Arendal uken før, heller ikke I Arendal. Beklager. Men nå jeg altså her, og det har vært en stor opplevelse. Har du aldri vært I Arendal før? Nei. Yes. Ja, ja. Kan du forstå jeg, det? Men da vil jeg bare si, se på han, de finnes. Det sikkert bare noen få. Ja. Men gratulerer med alt som har fått inn her nede. Det synes jeg virkelig imponerende, og det har vært veldig gøy å være her og følge debatten, og det jo veldig mye folk overalt. Men da skal jeg gå på spørsmålet. Det viktig å snakke om Munch fordi han en stor kunstner. Han har stor betydning for vår identitet, kanskje større enn vi klar over. Stor plass I vår kulturhistorie, kunsthistorie, helt klart. Men også en person som mange mennesker over hele verden har et forhold til. Han kanskje den mest kjente nordmannen. Mange mennesker følger med på Munch. Vi hadde nettopp en utstilling I Japan med 690 000 besøkende på 3 måneder. Og sånn det over hele verden. Vi har rekorder hver gang vi på et museum. Så han en stor kunstner. Han betyr mye for mange over hele verden. Og derfor det jo viktig at vi snakker om han og ser hvordan vi tar vare på han som en del av verdens kulturarv. Registrerte en eller annen plass at Innovasjon Norge de undersøker hvor mange ganger Norge som mål og reisemål og sånt nevnt. Hvordan kom Munch-navnet ut I forhold til Norge-navnet? Da jeg kom på Munch-museet I 2010, som du sa, så ble jeg veldig overrasket over den enorme interessen det om Edvard Munch ute I verden. Og like opptatt ble jeg av at det ikke var så kjent I Norge. Og til akkurat det konkrete spørsmålet, det var en konferanse jeg var sammen med Innovasjon Norge for noen år riktig nok siden. Der var det 4 ganger flere oppslag om Edvard Munch I internasjonal presse enn om Norge. Så det var en indikator da, på hans Hvordan posisjon. Vil du rangere Munch I forhold til Ole Gunnar? Ja, altså, det kommer Nå veldig... tenkte jeg ikke nødvendigvis som kunstner, men som skaffer oppmerksomhet til Norge. Det klart, Ole Gunnar jo kjempe en stor idrettsmann. Han en stor kunstner også. Stor kunstner. Vi hadde en utstilling nå I London, som åpnet I sommer. Og der skjedde det at Skrik, da, og ikke for første gang, ble symbolet på denne angsten som Brexit representerer.
Så Guardian var den første avisen som begynte å bruke skrikverket som fast ikon på saken, og så spredde det seg selvfølgelig. Jeg vet ikke om dere har merket det var en stor demonstrasjon foran parlamentet i sommer, og der var det mange mennesker som gikk med skrikverket, men byttet ut av denne figuren som Munch lagde med Theresa May. Så det har vært et symbol for angst, og tilbake til Solskjær, jeg tenker at vi får se om Solskjær holder like lenge. Kom. Ja da, dessuten en av de virkelig store forfatterne, Peter Hanke, østerriker, han lager jo for så vidt en kombinasjon av dette med Solskjær og Munch i en av sine mest berømte romaner, som heter Målmanns angst ved straffesparkmerket. Nettopp. Ja. Så alt henger sammen med alt. Sånn er det jo. Vi har Ibsen, vi har Munch, vi har Solskjær, og så for spesielt interesserte har vi Jens Stoltenberg. Er det de fire nordmenn som folk kan noe av ute? Altså min erfaring er jo at mange, i hvert fall i USA, kjenner jo Thor Heyerdahl. Ja. Kommer jo stadig opp, så har vi Kirsten Flagstad, vår store operasanger, som folk fortsatt samler plater av. Så det finnes sikkert flere også, men... Og her i Arendal må vi også nevne Karl Ove Knausgård. Det må vi, selvsagt. Ja. Ja. Og der har vi hatt et veldig godt forhold til Knausgård. Han har jo laget utstilling også, skrevet bøker om Munch. Holdt ærestalen for Munch på hans fødselsdag, 150-års fødselsdag, da vi hadde jubileet vårt. Og det har vært fantastisk fint å se hvordan Knausgård har gått inn i hele Munch-samlingen. Og virkelig anvendt den til å snakke om seg selv, og det å være kunstner, ja, men også om Munch. Det. Ja, det er mange som gjør, men også Knausgård. Ja, det er helt riktig. Han er ikke alene. Det er mange av oss. Det er en del. Det er mange av oss, ja. Ja. Men det med Knausgård er jo også et stikkord for meg, fordi at han er jo en av de som har bidratt til å kaste et litt åpnende blikk på en Munch vi trodde vi kjenner, han og flere. Ja, det er helt riktig. Vi har vært opptatt på Munch-museet av at i sin tidlige fase så var jo Munch veldig opptatt av de substansielle utfordringene vi står overfor som menneske, de fundamentale tingene vi møter. Mye av det var ganske mørkt, altså melankoli, sjalusi, sykdom, død, og det er jo mange som forbinder Edvard Munch med det. Det er et lite bilde av hans store produksjon. Men etter hvert, og på den tiden så solgte han jo mye kunst. Folk kjøpte en kunst. Nasjonalmuseet kjøpte en kunst. Det gikk nok ganske sent, men de gjorde det. Men etter hvert så solgte han jo ikke kunst, beholdt alt selv. Og da går han over i mange andre faser. Så den siste delen av livet, hvor vi har alt, så er det jo helt andre problemstillinger han tar opp. Og det var jo Knausgård opptatt av. Vi har vært opptatt av hele tiden at det er fryktelig mange viktige og flotte Munch-verk, også i den senere Munch, som handler om andre ting. Kan jeg bare nevne for eksempel Aula-dekorasjonene, med solen, ikke sant? Med Alma Mater, med forskerne, med historien fra Kragerø. Men vi har også galopperende hest fra Kragerø. Vi har gule tømmerstokker som japanerne er veldig opptatt av. Når man går forbi verket så flytter jo tømmerstokkene seg etter deg. Ja. Så det er en viktig periode, og det er en stor periode. Og Edvard Munch var jo kunstner i over 60 år. Ja, da, du har jo alle portrettene hans, for eksempel, sant? Som, veldig mange portrettene. Som dere har vist også i noen av de senere utstillingene, som er en helt annen Munch enn Skrik. Munch. Ja, og det som Knausgård har vært opptatt av, da, det er jo en annen viktig side ved Edvard Munch, og det er at han endrer seg jo også stilistisk. Han har jo et eget språk. Man kan nesten se med en gang at dette er Edvard Munch. Det er mange som har Munch-verk nå, særlig russere, som kommer opp med ting som i hvert fall ikke er Munch, men det er et eget språk som han utvikler, en egen estetikk. Og så blir han mer og mer non-figurativ. Da. Han er jo figurativ hele livet. Altså, han maler jo ting som er sånn som naturen for så vidt er, men på en helt annen måte. Han har jo dette berømte utsagnet: jeg maler ikke det jeg ser, jeg maler det jeg så. Og det var veldig viktig for oss i mange utstillinger, når vi snakker med særlig barn og unge og folk som ikke har opplevd kunst før, at det Munch representerer, det er jo inntrykket. Det du sitter igjen med, de følelsene det skaper, alt det som er igjen i deg, når du går fra motivet.
Så det er en viktig distinksjon. Og dette utvikler han på en sånn måte at mange av verkene på slutten av livet er jo nesten non-figurative. Og Knausgård tok jo denne kålåkeren da, som en av de viktige motivene han synes var også for så vidt fylt av angst på en eller annen måte. Det er et veldig rart objekt, veldig rart motiv. Men, men det er en komposisjon som, som er veldig non-figurativ. Og gjennom hele livet så endrer han da fra det å være helt realistisk, naturalistisk, maler ting sånn som man ser, ikke sant? Sånn som Christian Krohg gjorde og de som var på den tiden rett før han, til å bli veldig abstrakt og til å male da på en helt annen måte. Og det gjør jo også at han er veldig relevant for kunstnere og hele verden i dag. I munkmytene så, så er det jo lett å snakke om den omstridte munk, men men realiteten er vel at han veldig tidlig ble veldig stor. Det er helt riktig. Han har jo en veldig spesiell barndom. Han mister sin mor når han 5 år. Tuberkulose. Han mister sin søster som 1 år eldre når han 14 år. Og det er jo en tid hvor mange mister barn. Men samtidig så er jo Munch selv veldig sykelig. Når han blir født, så henter de presten inn for å døpe han, for de tror han, kanskje ikke han overlever de første dagene, og så han får han ingen skolegang. Han ligger hjemme, han er syk, han er engstelig, og han er jo også nær døden flere ganger i den barndommen. Men så kommer han jo tidlig inn på dette med å være kreativ, da, kan du si, og tegne, og kommer inn på tegneskolen som veldig ung i Oslo. Der møter han jo et kunstmiljø. Han er der bare 1 år, men allerede som skal vi si 17, 18, 19-åring, så blir han jo lagt merke til. Mm. Og blir egentlig hyllet også? Ja, han er veldig kontroversiell, rett og slett. Er det sånn, enten elsker du han og bejubler han, eller så hater du han og avskyr det han står for? Det er liksom ikke noe likegyldighet i forhold til omværas forhold til den unge Munch? Nei, nå er jo Munch regnet for å være ekspresjonismens far og en veldig viktig utvikler av modernismen. Og det som skjer når man kommer vekk fra naturalismen og så over mot modernismen, det er jo det at man tar opp sosiale tema. Mm. Det begynte jo Christian Krohg og den generasjonen med. Mm. Han er bare 10 år eldre enn Munch, Christian Krohg. Mm. Han virker bare så mye eldre. Ja, for så vidt, fordi du får et veldig brudd da, med denne generasjonen som egentlig er autodidakte. Munch er jo den første generasjonen unge kunstnere som sier at vi vil ikke lære. Vi kan godt ta råd, vi skal se ting, vi skal være, vi skal se selv, vi skal utvikle noe selv, vi skal ikke bygge på det som var. Men de som var foran, de er opptatt av sosiale ting, kjenner jo Krohg, ikke sant, med de prostituerte, de fattige, sosial elendighet. Og så kommer Edvard Munch og de ungdommene som allerede da tidlig begynner å brekke opp dette inn i en helt annen estetikk. Som hvis du ser på Syk pike, det er selvfølgelig et forferdelig motiv med mange mulige tolkninger, men du har et sykt barn. Mange mistet syke barn på den tiden. Og det verket, se på Christian Krohg, det er malt helt ut, det er helt naturalistisk, det er mye maling. Så kommer da Edvard Munch med Syk pike. Han bruker forskjellige teknikker. Du kan se lerretet stikke igjennom her og der. Mm. Og så skraper han over denne flaten. Så er jo et brutalt, selv i dag, så er jo det et brutalt verk. Og selve estetikken, altså språket i det verket, da, eller det som da Edvard Munch utviklet på den tiden, det er jo så enormt radikalt brudd med det folk har sett før. Så det, man oppfatter ikke at dette her er på en måte en videreføring eller kunst. Man tror at dette her er uferdig, mannen er gal, ikke sant? Dette er jo stygt, det er jo forferdelig stygt. Og dessuten så er det degenerert. Ja. Og det er jo ofte sånn med radikale brudd at enten så blir det, altså noen så blir det tatt til seg og en ser noe en ikke hadde sett før, eller så tar en kraftig avstand fra det. Ja, for det utfordrer så mye. Sant. Det utfordrer alle kunstnerne som ikke maler sånn. Ja. Ikke også, minst. Ikke sant? Og så utfordrer det jo selvfølgelig da også da viderefører denne konflikten med borgerskapet og de, skal vi si, kunstneriske opplevelsene de var opptatt av. Det å ha det hyggelig, ikke sant? Se pene ting og møtes, rett og slett. Eller bestille portretter. Så det er en helt annen tradisjon han går inn i, så det møter veldig motstand. Og den motstanden i Norge henger jo ved han veldig lenge. Mens i Tyskland så får han dette fantastiske gjennombruddet. Han er jo strateg, Edvard Munch.
som han har en utstilling i Tyskland i det var 1894 som blir stängt efter några dagar av kejsaren själv. Ja, och då är han ännu inte 30 år. Då är han ännu inte känd. Nej, da, men han är inte 30 år en gång när han har den första utställningen i Tyskland. Nej, jag tror han är 26, hvis ikke jeg husker feil, 26 ja, rundt det. Den blir stängt. Då sørger Munch for at den blir vist overalt ellers i Tyskland og kommer tilbake da også til til Berlin, men når den da får denne enorme oppmerksomheten at keiseren selv ringer inn og sier at dette kan vi ikke se, dette det god PR. Veldig god PR. Ja. Den utnytter han maksimalt, og der han store gjennombrud internasjonalt. Ja, jeg mener, altså, det mer kraftfull PR eller litt sjamaner på Norges tur. Det kan du si. altså, kongelig PR. For de av oss som har lang erfaring i å komma lite för sent in dörren så är det tre platser här så det ska slippa det är ju nog när det ska höra på som det inte ska stå i tillägg så kom ner så ordnar vi detta på en diskret måte så det är hjärtligt välkommen ja för jag är lite fascinerad över akkurat det där sant detta våldsamma genombrottet som 26-åringen får nettopp i Tyskland och han var väl också bara 27 år gammal då den första biografien över han blev utgitt nettopp i Tyskland och skriven av en tysk beundrare. Ja, Przybylski var en god vän av han och författer. Ja, det hjälper på också gift med en norsk kvinna. Ja. Men Dagny Juel. Men också lite fel med det var han var nog då så visst han 94 så är han 30 år då. Okej. Okay. Så men ingen gammal man. Vi måste lägga på lite förkänt. Men ingen gammal man, det är ju en ung konstnär, väldigt ung konstnär sånt sett att du får ett internationellt genombrott på den tiden och då var han ju också accepterat hemma i den förstånd att han fick ju stipendier av privata legater och han fick ju norsk statsstipend också i 3 år då för att resa ut sant så han var sånt sett anerkänd men kontroversiell och alltså en biografi som 20-åring det är heller inte vanligt nej det är heller inte vanligt och det är många biografier nu det finns förresten ett det närmaste nu kommer plötsligt på nu att det närmaste jag kan tänka mig till att få biografi som 20-åring det är faktiskt något som mamma Arndal gör och det är Dag Solstad han fick ett festskrift då han var 30 festskrift till Dag Solstads 30-årsdag utgivet på Aschehoug förlag och halvparten av det festskriftet det är petitionerna som Dag Solstad skrev i då han var ansatt det må ha varit tiden i Arndal hette inte den visa tiden den är ju gått in nu ja skrev några fenomenala petitioner men alltså Dag Solstad och detta verkligen sidospår alltså ja, det kan man säga för du kan säga mycket om Munch och du kan säga mycket om Dag men direkt tvillingar är det ju inte men okej detta med feira konstnär och samtidigt en våldsam motstånd inte minst från den avisa som jag har jobbat i en god del år Aftenposten där ägaren och redaktören Amando Schibsted han hatar ju Munch bokstavligt talat och förfulgte han så gott han kunde. Ja. Nej, alltså det men du hade också motstånd självklart internationellt. Det var en sida vid det så kom ju nazismens framväxt, ikke sant, efter vart och så vidare, men det är ju mycket senare. Mm. Men jag svarte inte helt på detta med kända norrmän för det som gör att jag säger att kanske Munch är vår mest kända landsman, det är för att jag ser och att ungdomen i Kina vet vem man är, i Japan vet vem man. Jag var på en söndag jag var i Tokyo. Så drog jag ut på en mässa och där började det regna så jag gick in i ett tält där de sålde öl och mat och så vidare för att komma undan regnet och det var bara ungdomar och så spurte jag dem hur får du tag i servering här och så vidare och så spurte de var jag kom från för jag var ju den enda som inte var från Japan uppenbart och så säger jag att jag kom från Norge och att jag är direktör efter vart då på Munch-mässa och Munch alla kom löpande för att möta den representanten för Munch och skulle ha selfies självklart och så vidare så alla de visste om Munch så det var groupies överallt här ja det kan du si. Ja, jag kan säga si. Till unge Henriksen jag har ju upplevt i Kina så gav vi ut den första gången vi gav ut en bok i Kina och så satt jag på scenen och på ett universitet hade många sådana ska vi säga si, föreläsningar då om Munch runt omkring
Og så hadde jeg en lang kø etterpå som skulle ha signert denne utgaven, da, som jeg signerte som, som, som direktør, ikke sant? Mm. Og da var det et par kineser innimellom, alle disse 100 satt jo der I timesvis, som sa, du en fantastisk kunstner. Så veldig... det morsomt å representere Edvard Munch I utlandet. Men hva gjør direktør Henriksen da, takker han for komplimentet? Altså jeg skriver... Eller rydder du opp I misforståelsen? Nei, jeg må rydde opp I misforståelsen, men, men jeg var jo ung selv en gang, og, og var I USA som student, og da møtte jeg Benny Goodman, som var klarinettist, som jeg var, og han skrev en hilsen på en plate til meg, «To my dear friend Stein, be awake, Benny Goodman». og det tok jeg med meg, altså når jeg skriver sånne, sånne hilsener til folk, så, så pleier jeg å minne ungdommen om at det å være våken og nysgjerrig, det det du bør I hvert fall innrette deg mot. Nei, så det en amerikaner sier at, at et skrik mer kjent enn Mona Lisa nå, I hvert fall blant ungdom. Mm. Og vi har jo skrik emoji, ikke sant? Mm. Hele verden bruker den, kineserne bruker den daglig. Alle vet at det skrik. De aller fleste vet at det Edvard Munch. Ikke alle vet at han kommer fra Norge og har vært I Arendal. Men, men det var jo litt av det du var inne på tidligere også, det at Munch har malt uttrykk som lar seg transformera in I vår egen tids, ikke bare personlig kjensleliv, men også det politiske kjenslelivet, alla brexit, at han på en måte treffer noe som en kan planta in I så mycket. Ja, det blir jo ofte spurt hva det som gjør at Munchs kunst I dag så relevant over hele verden. Hvorfor stiller opp bortimot 700 000 japanere? Mm. Eller I Moskva hadde utstilling også I sommer. Så ble direktøren for Tretjakov-museet, som Russernes nasjonalmuseum, spurt hvor mange regner med å komme på den utstillingen. Så sa han, vi regner ikke med hvor mange som kommer på den utstillingen. Vi vet hvor mange som kommer, det utsolgt. Mm. Sånn det nå overalt, som henne sa. Og, og en av tingene jo akkurat det du inne på. Han jo opptatt av de utfordringer vi står overfor som mennesker, og som vi alle står overfor, enten det handler om de mer mørkere sidene, eller vanskelige sidene, for å si det på en annen måte, eller om det handler om de lysere sidene. Han jo også opptatt av vennskap, kjærlighet, natur, naturopplevelser, alt det som, som skaper energi og, og positive ting. Da. Ja, for du nevnte dette med, med de, de mørke sidene, og det vel mange som oppfatter Munch sånn, både med rette og urette, men på en måte så går det jo kanskje an å si at Munch malte egentlig det alminnelige. Og med det mener jeg at, at han, han, han griper jo fatt I en del av sjelslivet vårt, som vi dessverre har vært gjennom alle sammen, eller gjennom alle sammen, altså vår angst, tristheten en av og til føler en opprivende forelskelse, en vanskelig jalousi, altså det jo så fordømt alminnelig å miste noen, ja å miste Nei, altså, det de eksistensielle da, som vi ser spørsmålene I livet Edvard Munch opptatt av, og så tenker jeg at på den ene siden så det mange som tenker at ja, dette ting fra hans eget liv. Det jo alle kunstnere selvfølgelig bruker jo material fra eget liv, men han driver ikke med en selvbiografi. Det det universelle han opptatt av. Det det som angår oss alle. Og mange sier jo at de blir bedre kjent med seg selv I møte med Edvard Munchs kunst, og det tror jeg på en måte nøkkelen også. Ikke bare til Edvard Munchs kunst, men kanskje til kunst I hele tatt. At man blir mer kunnskapsrik og må få en bedre forståelse av seg selv I møte med med det Edvard Munch da formidler. For det som gjør at en stor kunstner, det jo ikke det at han opptatt av disse problemstillingene, det det mange som og heller ikke utvikler et eget språk, det det mange som har gjort, men det at han en stor kunstner. Mm. Han går jo I dybden på de spørsmålene på en sånn måte at han treffer oss kanskje dypt inne i vår eget liv, på en sånn måte at vi kanskje forstår litt mer av de følelsene vi selv har I møte med hvordan Munch da presenterer de for oss. Så det jo denne dybden, at han klarer å gå enda dypere inn I de problemstillingene enn andre kunstnere, det jo det som gjør at en stor kunstner. Og så slipper han jo ikke. Han går tilbake til de samme motivene, utforsker nye metoder. Når fotografiet kommer, kjøper han et fotoapparat. Mm. For han avviser det ikke, han tar det I bruk på sin måte. Ja, ja og det ble en viktig verktøy for han I utviklingen av hans visuelle, skal vi si, verden.
Så han eksperimenterer. Det var en ting jeg synes veldig imponerende med Edvard Munch. Han dør som 80-åring. Da han frisk. Det under krigen, det 1944, januar. Motstandsbevegelsen, de sprenger et ammunisjonsskip I Oslofjorden. Og det sprenges på en sånn måte at det mange eksplosjoner som kommer etter hverandre, og Munch løper ut midt på natten i pyjama, står ute der midt på vinteren i snøen og skisser. Mm. Og så går han inn når dette over, og males for en lungebetennelse. Mm. Og så dør han av lungebetennelse. I for så vidt, de sier han dør en stille og rolig død, men han har altså lungebetennelse, og det det som stopper det hele. Men helt, dette i januar, 23. januar 1944, og i januar så 75 år siden i dag faktisk. Nei, i år. Ja, 75 år i år. Mm. Og da maler han jo ting. Mm. Selvportretter og andre ting i januar som 80-åring. Da har han vært kunstner i over 60 år, mm. og fortsatt opptatt av om man kan klare å trenge enda lenger inn i de eksistensielle problemstillingene vi står overfor, og klare å formidle det gjennom sin kunst. Det ganske, tror jeg, unikt. Mm. Går det an til å kalle han for en gigantisk tolker av oss? Ja, det ikke? Absolutt. Det egentlig en veldig fin observasjon. Det synes jeg helt riktig. Mm. Introduksjonen var Øystein inne på at vi skal snakke litt om Arendal. Vi har jo drevet litt research de siste 24 timene. Har funnet ut at Hisøya var ikke helt fremmed for Edvard Munch. Nei, han besøkte Hisøya så tidlig som, skal vi si, da var det 86. Så imot, da var han 23 år, ja. Og der det da malt fire motiver. Så i motsetning til Munch-museets direktør, så oppdager han Arendal relativt tidlig. Ja. Jeg burde følt i hans fotspor, men de ganske mangslungne. Han var jo overalt. Ja. Kanskje ikke overalt i Norge. Men, der også, ja, men det et veldig flott maleri fra Arendal sentrum det året, med en kvinne og barn. Mm. Som sitter på en benk og har barn på fanget, og så det et barn som løper rundt. Men det er også et veldig moderne verk. Ja. Mens et annet verk jeg har sett fra Hisøy er jo en mer naturalistisk igjen. Mm. Men som 23-åring da, så er jo det er jo da det begynner å skje. Jeg vil si det skjer litt tidligere, men da er han fortsatt i begge verdener da, på vei. Mm. Og da, så det litt morsomt. Dette kan jo tyde på at han hadde litt frihet til å male, eller i hvert fall skisse her da. Men den freden ble vel kanskje brutt da Christiania-bohemens store fører, Hans Jæger, kom på besøk, for da var det vel andre ting de sannsynligvis måtte konsentrere seg om enn å jobbe. Det var jo Hans Jæger som var sammen med han her nede den sommeren. Ja, både i møte med Christiania-bohemen og senere i møte med det litterære miljøet i Berlin, og selvfølgelig også alt det han opplevde i Paris når han kom dit som veldig ung kunstner, har jo vært veldig formative. Mm. For Edvard Munch. Man kan jo tenke seg, man ser jo bilder og hører historier fra den tiden med Christiania Bohemen, så sier man at Edvard Munch, han deltok ikke så mye i disse samtalene og de refleksjonene de hadde, men han var jo til stede og lyttet. Og så var han veldig opptatt, han var jo ikke veldig sosial egentlig, han ikke usosial heller. Han går jo ikke ut og oppsøker de store forsamlinger. Han jo veldig opptatt av at det er kunsten som hans muse. Et av hans siste verk som maler han denne musen på veggen bak seg i selvportrett mellom klokken og sengen, som fullt av symbolikk. Mm. Og da sier han jo at det denne musen som har vært den eneste trofaste ledsager gjennom hele hans liv. Og den har han jammen beskyttet. For hver gang en kvinne har kommet han for nær, så rømmer han jo verden rundt noen ganger. Mm. Mm. Ja, altså det kommer opp andre problemstillinger. Og det klart det viktig for Edvard Munch at han kommer i inngrep etter hvert med viktige tenkere på den tiden. Mm. Vi har hørt om Kierkegaard, Hans Jæger, alt det de diskuterte der, så treffer han jo Strindberg, så diskuterer de. Det ble vel ganske dramatisk mellom han og Strindberg. Ja, Strindberg var jo to dramatiske sjeler dette. Ja, han var jo en womanizer. Man skulle passe seg for Strindberg hvis man hadde noen kjære i nærheten av det andre kjønn. Og så lagde han dette verket da, hvor han med vilje skriver Strindberg.
og ikke Strindberg. Munch gjør det, ja. Munch gjør det, ja. Mm. Så det en liten sånn stikk I siden. Mm. Vanskelig å si helt. Strindberg malte jo selv. Mm. Han gjorde, laget veldig fine ting også. Blant annet et annet kunstverk, som jeg ikke spor av heller, da. Men vi vet jo at Richard Wagner var jo I området. Mm. Og han lagde Flyvende Hollender, som var tema fra Norge. Og Strindberg malte jo Flyvende Hollender. Mm. Veldig flott verk som heter akkurat det. Men tilbake til ja, det veldig fint. Det veldig fint at du understreker det at du skal heller ikke ta og spore av. Du overlater det til meg. Ikke sant? Så, ja, sant? Men, ja. Men jeg har lyst til å snakke litt med deg også om et litt annet aspekt. Og det er arven etter Munch. Du direktør på Munch-museet. Du forvalter en gigantisk arv. Men det vel en arv som har vært elendig forvaltet opp gjennom året? Ja, det kan man jo for så vidt si. Det tok lang tid før det ble et eget museum. Det har vært lang prosess for å utvikle et nytt museum og så videre. Ja, det skjedde veldig mye rundt denne samlingen som ikke har vært bra. Nå dør Edvard Munch under krigen. Det først rett etter krigen at man begynner å se systematisk på dette. Men med små ressurser. Nå vi en etterkrigsøkonomi, ikke sant? Ja. Og mye skjer, mye skal bygges opp igjen. Det viktig man skal å huske hjem på. Til mange mennesker, ja. Og man har jo Nord-Norge som bombet bortimot sønder og sammen. Men I den etterkrigsøkonomien så det jo klart at man må gjøre noe. Mm. Og nå har Edvard Munch etterlatt seg 28 000 kunstverk, inklusiv skisser, til Oslo kommune. 28 000? Ja, faktisk. Og det nesten bare unike kunstverk, selv om mye grafikk, altså trykk. Forskjellige typer trykk, tresnitt og trykk og raderinger og andre ting. Mye av, altså 18 000 av det bortimot det, er trykk. Men de også ganske unike, fordi han endrer trykkprosessen, han gjør ting etterpå, han driver håndkolorering, utforsker, og så videre. Så I dag har vi veldig lite som kan kalles for duplikater, da. Som man også kunne selge ifølge hans testamente, så det har man jo gjort. Men hvordan det mulig å være så produktiv på et så høyt nivå? Det det vi har, så kommer jo det vi ikke har. Ja. Så det jo 40 000 antagelig til sammen, cirka. Ja, men det gjør ikke spørsmålet det mindre relevant. Nei, nei, jeg ville bare undersøke at det stopper ikke der. det kan du selvfølgelig godt spørre om. Munch har jo vært en foregangsmann, også innenfor grafikk. Han ble jo internasjonalt regnet for å være en av de største grafikerne. Mm. Hvor han gjorde jo veldig mye innenfor grafikk som ingen hadde gjort før, og også innenfor andre trykkprosesser, og eksperimenterte mye med det. Så kom fotografiet, det han brukt veldig aktivt for å videreutvikle et visuelt språk. Han kommer tilbake til det hvis du vil. Så han har hele tiden også vært eksperimentell og utviklet nye ting. Og mye av det har jo ført til at det både at han da bryter hele tiden med det som har vært, som gjør han interessant, det at han utvikler da helt nye ting, og at han som sagt da en viktig kunstner, og selv når vi ser på ting, jeg tenker noen ganger på de verkene som på en måte nesten ingen kjenner, nesten ingen har sett, og du begynner å se nøyere på dem, så det er kvalitet I alt. Mm. Noen sier at ja, men det ikke alt som like bra, selvfølgelig det ikke det. Det ikke alt som på nivå, kanskje sånn I forhold til internasjonal interesse, hvis det et parameter, da, sånn som Madonna, skal vi si, de mest kjente syk pike har jeg nevnt, pubertet, skrik selvfølgelig, vampyr jo også, vi ser jo hva det, vi kommer 60 museer til oss hvert år, og vi har Munch-utstilling. Og det topp museer over hele verden, vi kan bytte til oss hva som helst med å jobbe sammen med de. Men da ser vi jo hvilket verk de opptatt av, og det de samme for så vidt hele tiden. Mm. Og Van Gogh hadde en strategi hvor de prøvde å få folk til å være opptatt av noe mer enn solsikkene. Dette jo lenge siden. Du snakket om Van Gogh-museet. Ja, men altså Van Gogh-museet hadde den... Ja, nettopp, ikke sant? Ikke Van Gogh selv, men Van Gogh-museet. Ja, unnskyld, nettopp, det bra med den presiseringen. Mm. Fordi de hadde jo da bare ett verk som virkelig var kjent, og det var solsikkene. Mm. Og så har de klart da også bygge ut det og si at ja, men det mye mer. Det. Og det har jo vært vår strategi også på Munch-museet å si at det mye mer enn det som alle spør etter. Mm. Men samtidig så det jo, vil jeg si til det spørsmålet, så det jo det en kvalitet gjennom hele den produksjonen I form av
en eller annen slags aspekt. Og det handler om på en måte alle mulige sider av det. Man en veldig trygg maler, så vidt jeg har hørt. Når han maler disse store aula-dekorasjonene, de jo opp til 4-5 meter ganger 8-9 meter, så har han ikke skisset inn først hva han skal male. Han starter i hjørnet på en trapp, ikke sant? Så maler han igjennom ganske raskt. Hurtig, for det en del av hans estetikk. Og likevel proporsjonene perfekte. Ja, og ikke bare det, men vi har jo flere skisser til disse verkene, ja. Og vi ser jo det at komposisjonen den gjennomgående, den samme hele veien, selv om man endrer litt. Vi har jo et verk på Munch-museet som vi kaller for Forskerne, som var det første navnet på Alma Mater, som en av de store verkene i Auland. Og der det sånn at jeg synes det litt morsomt, for at det verket vi har, som heter Forskerne, og grunnen til at det heter Forskerne, det jo det at Edvard Munch var opptatt av barn. For vi har 11 barn, eller noe sånt, drøyt 11 barn på det verket vårt. Og en av de grunnene til at universitetet ikke ville ha Edvard Munch-dekorasjonen, var jo at han opphøyde jo ikke antikken Nei. Og professoren og akademia. Nei, han opphøyde jo, han har jo barna som skal være nysgjerrig og forske. Han har en fisker som forteller historien til en liten gutt. Altså han gjør jo helt andre ting enn det de ønsker å på en måte løfte fram. Men nå det en som avsporer igjen. Men, ja, men det alltid fall... morsom avsporing, men, men fall... også fordi at det, der var jo også Aftenpostens redaktør Skipsted veldig aktiv, for han var jo sjef for byggekomiteen i Aulaen. Ja. Den var privatfinansiert, og han ville jo primært ta Emanuel Vigeland til å lage utsmykninger. Konkurrenten var Munch, og Munch hadde flertall i komiteen, og da betalte Emanuel Skipsted gul silketapet av egen lomme for å hindre at Munch-bildene skulle opp på Aulaen. Men så heldigvis døde Emanuel Skipsted, så dette ble omgjort. Det sier jo litt om en tid da. Ja, det var en veldig vanskelig historie. Jeg kan jo si at det er antagelig ikke det som er grunnen til det som jeg skulle si om at i Aulaen er det bare 3 barn. Mens vi har 11-12 på det verket. Nei, det var en lang historie som sagt. Utlysningen på Aula-dekorasjonen var jo i 1908, og Munch begynte med det i 1909. Auland skulle feires vårt universitets 100-årsjubileum. Det var i 11, altså i 1911. Da var det tapet, fordi man hadde jo ikke da kommet i land med dette. Og først i 14 eller 15 var det Edvard Munch da kom i land og fikk lov til å gjøre den dekorasjonen. Men før det så var det jo en konkurranse, og det var flere inne der og leverte inn forslag. Og når de da kom fram til at enten måtte det bli Emanuel Vigeland eller Edvard Munch, så ba de begge gå inn og lage skisser på veggene for å kunne da vurdere dette her i selve rommet. Ja. Og da gjorde Emanuel Vigeland dette skal vi si, ganske selvbevisste grepet, at han malte det da på veggen. Ikke sant? Han var så sikker. Måtte høgge det ned. Han var så sikker på å vinne den konkurransen. Dette blir ikke noe skisse, tenkte han. Men, og det har vi jo da, de Vigelands sine forslag. Vi hadde en utstilling om det i 2011 for å være med og feire 200-årsjubileet. På universitetet i Oslo. Brå overgang kanskje, men vi var så vidt inne på Munch-museet Arven på Tøyen. Det har vært på Tøyen i Oslo fra 1963. Nå skal alt flyttes ned til Bjørvika i Oslo, og det er Lambda som er bygget med denne knekken. Er du lei av å bli spurt om denne knekken? Nei, ikke egentlig, men kan ikke jeg få lov Harald, også bare si at samlingen da etter krigen tok lang tid før man fikk et museum. Det ble bygget etterkrigsøkonomi. Man renoserte på veldig mye av materialene, så det var i og for seg et ganske spinkelt bygg, selv om det flott arkitektur og så videre. Og så hadde man ikke ressurser i det nye museet å gå gjennom alt. Så først nå, når vi skal flytte, går vi faktisk gjennom alt for første gang. Og det var ikke bare disse 28.000 kunstverkene, det var 14.000 museumsobjekter. Det er biblioteket hans, det er presseklipp, det er massevis av arbeidsverktøy. Vi har 1400 maletuber. Vi har pensler, vi har veldig mye som er viktig for dokumentasjonen, og som kan vise hvordan Munch arbeider og så videre. Og så har vi 14.000 tekstsider, og så har vi noen andre kunstverk av andre kunstnere. Og dette blir nå tilgjengelig på en helt annen måte. Ja, og så til det. Jo, nei, jeg er ikke lei av å snakke om knekken, jeg kan godt si hvorfor den er der også. Men jeg er veldig glad vi får et nytt museum.
Fordi at, at det museet på Tøyen, det viser seg etter hvert å ikke være tilstrekkelig til å ivareta denne samlingen. Og det kom jo også veldig tidlig opp. Fordi min forgjenger Alf Bø reiste jo verden rundt for å prøve å skaffe penger til å lage nye magasiner. Fordi magasinene var jo ikke på noen måte i stand til å ta vare på denne kulturarven i et lengre perspektiv. Fortsatt så var det ting som ikke var, var i stand til det når jeg kom. Men han fikk i hvert fall nye magasiner for malerier ved, ved denne fantastiske filantropen fra Japan, Idemitsu. Det er et oljeselskap, er det ikke det? Det er et oljeselskap, det vil ha en mann, altså det er en person som dansen startet et oljeselskap. Han kom til Norge for å etablere seg i norsk oljesektor, hvor han hadde 60% av inntekten i begynnelsen. Nå er han 14, de er her fortsatt, og er fortsatt også sponsor på Munch-museet, eller samarbeidspartner. Så han hjalp han med det, så det var jo hele tiden sånn at det museet viste seg at det ikke kunne ta disse tingene på det nivå som det burde, og sånn er det jo også nå etter ranet av Skrik i 2004, så måtte man jo kutte veldig mye av utstillingsarenaen for å få inn alt det sikkerhetsutstyret som man hadde lyst til å ha med, for det var jo alt som fantes på den tiden man puttet inn. Og så var det viktig for oss å få et nytt museum. Så en lang historie kort, nå får vi det. Vi har en spansk arkitekt, han vant en internasjonal arkitektkonkurranse, og veldig mange synes det er bra at det ble et vertikalt museum, siden det har også vært en del av diskusjonen, ikke sant? Mange ganger, det er vel det første ordentlig vertikale museet vi har i Fedrelandet, så vidt jeg vet, og mange hadde ikke sett det før, og mente at det måtte være horisontalt, for man skal gå og se kunsten som etter hvert på rekordrad. Men vi er veldig glad for at det er vertikalt. Og knekken da, fra den spanske arkitekten Juan Herreros fra Madrid, det er jo en gest til ikke bare Edvard Munch, for det er en japaner er veldig glad når jeg, for de er jo sånn, ikke sant? Og det er jo det vi gjør. Og det er en æresbevisning til byen, til operan, som da allerede var blitt et ikonisk arkitekturisk byggverk, og til selvfølgelig Edvard Munch. Så det er mange fine sider ved det bygget. Arkitektonisk som jeg kunne gått nærmere inn på. Nå er det selvfølgelig veldig grått og trist, har vi lest. Men bortsett fra det, så er det veldig bra innvendig. Vi får alt det vi ønsker oss nå for første gang. På Munch-museet på Tøyen er det én utstillingssal, nå får vi 11. Jeg skal jo ikke stille et så tåpelig spørsmål som om du gleder deg til å komme inn i et nytt bygg, men føler du et forventningspress? Jeg tror det er veldig stor forventning, ikke bare hjemme. Og vi har jo bidratt til det selv. Fordi at når jeg kom på Munch-museet, så var mitt oppdrag fra politikerne i Oslo, det var å etablere en, eller bygge da, en organisasjon for det nye Munch-museet. Mm. Og gjøre Munch mer synlig, mente de, både hjemme og ikke minst ute. Og så skulle jeg da følge opp dette byggeprosjektet som var vedtatt. Så gikk det jo ikke mer enn ett år før det ble stoppet. Og da sto vi der uten et museum. Og det var jo da vi sendte norske journalister ned til Paris for eksempel, for å stå i kø. Jeg sier at den utstillingen vi hadde den gangen på Pompidou-senteret i Paris, den hadde 500 000 besøkende. Mm. Fordi det var ikke plass til flere. Mm. Sånn, det var kø fra morgen til kveld. Hadde de fått lov til å ha den utstillingen lenger som de ba om, de fikk 2 uker lenger, og da ble det 500 000. Men så skulle vi utstillingen til Frankfurt, så vi måtte stoppe. Men vi gjorde jo hva vi kunne for å fortelle hjemme om hvor viktig dette er. Dette handler jo ikke om Oslo og byutvikling i Oslo nødvendigvis, selv om det også er viktig. Men det handler jo om å ta vare på en kulturarv som har global betydning, som er en del av den globale kulturelle arven. Og jeg var redd for at hvis ikke vi får dette til, hvis dette blir stoppet, og vi skal gå en ny omkamper, om det skal være på Tøyen eller ikke, om det skal være i Bjørvika eller ikke, om det skal være vertikalt eller horisontalt, eller grått eller blått, den har vi ikke råd til. Vi må kjøre på nå, så vi er sikre på at vi får det til. Og så jobbet vi veldig aktivt i bortimot 2 år, og så fikk vi jo et vedtak som var positivt igjen. Og i mellomtiden så hadde jo vi vært ute og sett på nesten 100 museer, slik at vi gjorde da om bestillingen og fikk et museum som vi tenker er så ideelt som vi kan få til innenfor de rammene vi har. Og de har vært veldig generøse egentlig. Oslo kommune bruker jo 2,7 milliarder på et nytt bygg. Ja, sånn sett kunstner. Så kan du si at de gjør opp for... Ja, det synes jeg de gjør nå. Mm. Nå er det veldig positiv holdning og innstilling til Munchs arv og Munch-samlingen og det nye Munch-museet. Så som direktør nå så føler jeg jo et privilegium, men det har vært mye stormer. Både i kommunen og utenfor. Og i en eller annen gang i første halvår, eller før sommeren neste år, så står du og ønsker velkommen. Da står jeg og ønsker velkommen, sammen med mange andre.
I norsk samfunnsliv. Vi regner jo med at vi skal ha representasjon fra det aller, aller øverste og nedover til meg. Ja, du vel neppe den nederste da, men vi må gå inn for landing, men så langt ut I samtalen så, så det vel riktig å røpe at du faktisk ingen munkekspert. Du ingen kunsthistoriker. Du faktisk en musiker. Det stemmer, og jeg hadde lyst til å si det sånn innledningsvis at jeg må jo ta min erfaring fra det jeg har opplevd I 10 årene snart, eller 9 årene da jeg har vært på Munch-museet, og så har jeg selvfølgelig vært kunstinteressert hele livet. Jeg reiste til Chicago som musikkstudent og hadde halve kofferten full av Rolf Stenersens biografi, Nærbilder av et geni. Ja, fenomenal biografi. For den var jo så fin å gi bort, den var ikke så veldig stor sånn fysisk heller, så den hadde jeg med. Så jeg har jo hatt interesse hele veien, men det jo ikke nok. Jeg har jo selvfølgelig også lært mye, men jeg ikke ekspert. Men jeg har blitt veldig glad I Munch, og så har jeg skjønt at det mye mer selvfølgelig da. Men jeg har lurt litt på, du innførte jo noe som heter for Munch Plus, som var kombinere Munch med helt andre kunstnere som Asger Jorn, som Mapplethorpe, som Van Gogh, Gustav Vigeland, for ikke å snakke om Bjarne Melgaard. Altså, og det førte I hvert fall til at mange av oss som så det også fikk et nytt blikk på Munchs bilde og på en måte det åpnet opp på en måte noe vi ikke hadde sett før. Det at du musiker og ikke kunsthistoriker, det med på å åpne opp den måten du presenterer Munch på? Ja, jeg tror egentlig det I hvert fall på den tiden jeg kom, fordi at det mange flinke, dyktige ledere som kunsthistorikere selvsagt, eller musikere for en slags skyld. Men jeg tror at det var et ganske tett miljø. Det var greit at det kom noen utenifra. Og min erfaring nok så mye internasjonal, og fra et helt annet kunstfelt, men fra et kunstfelt. Jeg har jobbet med musikk og opera hele livet, før jeg kom på Munch-museet. Så jeg tror det var viktig å få dette blikket utenifra og få inn flere typer kompetanseområder som ikke var underlagt I en kompetanse som kunsthistorie, men kunne da være likestilt I de vurderingene av hva vi gjorde. Og til akkurat det prosjektet, for vi gjorde jo mange andre ting også, det var jo det at vi ville jo ikke være et mausoleum. Vi så jo det at det var ingen lokale som kom på Munch-museet hvis vi ikke hadde besøk fra utlandet. Da skulle de vise fram denne kulturhistoriske egentlig, ikonet, og ikke denne kunstneren. Og legg merke til at når han snakker om lokale, så snakker han om Oslo folk. Ja, det det. Det nettopp det. Så vi hadde veldig få besøkende fra Oslo. Mm. Det var mye turister som fylte museet den gangen. Og vi tenkte at vi må gjøre det mer relevant. Så vi nødt til å gjenskape Munch som kunstner. Altså ja, folk må se han som det han var. Ja, for hans motiver. Det viktig at han ikke blir en vane. Ikke sant? Vi tar han for gitt I den forstanden at vi går forbi og sier, ja, men her kan du se dette ikoniske verket som hele verden kjenner, og viser det til da noen utlendinger som gisper. Men det jo ikke det vi ønsker. Vi ønsker jo at, for det en kunstner som har relevans I dag. Det jo ikke fordi at vi skal gjenopplive han, hvis ikke det var nødvendig og viktig. Men det nødvendig og viktig. Det en stor kunstner som kan fortelle oss mye, også I dag, for moderne mennesker som lever I vårt samfunn. Munch sa for eksempel, nå skal jeg ta en liten sånn, om noen år går vi med telefonen I lommen. Han sa det. Det var tidlig på 1900-tallet. Så han visste jo litt, altså visste selvfølgelig, visste han ikke det, men han var jo opptatt av at vi lever I en verden som utvikler seg, men vi mennesker, vi mennesker, og kommer til å være det, og de problemstillingene han var opptatt av, det var jo de universelle, de tidløse. Så, jeg helt sikker på at du som gammel musiker har stor forståelse for at vi må gå inn for landing sånn at en skal rekke konserten. Jeg gleder meg til landing, jeg gleder meg til orkestret. Ja. At en rekke konserten, men før det, Knut Jørgott, kunsthistoriker og tidligere direktør I Nordnorsk Kunstmuseet, han sa at en utfordring fremover blir faktisk om Munch blir for populær. Han må jo ikke bare bli en merkevare. Det et dilemma du ser? Det et dilemma jeg ser. Og
Jeg har jo også lurt på, helt fra jeg kom egentlig også, hvertfall når vi begynte med de litt større utstillingene ute. Det har jo alltid vært utstillingen, alene vært Munch ute. Men vi trappet veldig opp, blant annet fordi at det som var flaskehalsen var konservering. De er veldig sårbare verk, de er malt rett på lerret med rare, kan vi si, uvante teknikker. Så vi var nødt til å styrke da, den kapasiteten i konserveringsavdelingen som vi har gjort, og så har vi fått da, mange flere utstillinger. Men da tenkte jeg også det, hvor lenge holder dette? Kan det holde veldig lenge? Når jeg ser på alle de museene som ønsker å presentere Munch, så lurte jeg også på om det var mest rundt jubileet og så videre, men det har jo vist seg da, at det er jo like stor interesse nå som det var i 2013 da vi hadde jubileet, og den virker sånn at den bare øker. Og jeg tror at en karakteristikk ved gode kunstnere, la oss ta fra mitt eget opprinnelige felt, som type Beethoven, Wagner, Mozart, det er jo det at de har denne slitestyrken. De holder jo, fordi de er slitesterke i betydningen at de er relevante på en universell måte. Tusen takk for praten, Sten Olav Henriksen. Tusen takk for at dere kom alle sammen, og ha en veldig fin lørdag her i Arendal, og til dere som skal på konsert, ha en flott oppleving. Takk for oss. Takk for oss. Takk. Tusen takk. Thank you.